Denne prisen altså så fersk. Jeg kommer nærmest rett fra gata og har fått tildelt en novelle. Dette her altså årets produsent, og den innført for å hedre en viktig bakmann i alle plateutgivelser. Årets produsent har vært aktiv i musikkbransjen i en årrekke, både som plateprodusent og musiker. Han har tidligere vunnet Spellemannsprisen, men da som vokalist i rockebandet Barbie Bones. Årets produsent relateres mest til Bergen, hvor han har drevet studio siden midten av 90-tallet. Han har hatt en finger med i spillet på svært mange utgivelser opp gjennom årene, og har blant annet produsert album for Dum Dum Boys, Anne-Grete Preuss, Ephemera, Trangfødsel, Fjorden Baby, The Lillos og Jon Olav Nilsen og gjengen. Han har produsert hele fire album som har påmeldt til årets Spellemannspris, hvorav to nominert. Årets produsent Yngve Sætre! Ok. Det var rart. Hva skal jeg si til det her da? Sist jeg stod her så tror jeg sa noe så bra kjekt som at vi har bare oss selv å takke. Det stemte vel ikke helt da. Jeg tror ikke, i alle fall ikke det nå. Så, det er for mange til å nevne navn. Jeg må bare si tusen takk til alle som jobber med opp gjennom årene, for jeg har lært utrolig mye av dere alle sammen.